God kveld, alle sammen. Jeg ønsker alle sammen til Sopsesalam. Før vi setter i gang, så vil jeg forklare litt om språk og tolkning. Hvis du følger med på YouTube, så er det to linker til to streamer. En er for gulvspråk, hvor du hører språket som brukes, og en er for norsk. Hvis du ønsker å spørre spørsmål underveis, så må du være pålogget gjennom Zoom. Og hvis du følger oss i Zoom, så er det mulig å velge mellom gulvspråk og tolkning nede til høyre i hovedmenyen. Det vil bli snakket nordsamisk og norsk under møtet. Og nå håper jeg at alt går som det skal med det tekniske. For nå så har jeg tenkt å bytte språk til nordsamisk. Jeg ønsker alle velkommen igjen til første Sopsesalen. Vi er det nye webinarserie til Norske Samisk Riksforbund. Sopsesalen er sørsamisk, og Sagasalen heter det på nordsamisk, og det er det vi skal gjøre. På onsdagene skal NSR fremover fremme ulike tema som vi bryr oss om. Denne uken er det vindkraft, og hvordan den er en katastrofe for Sápmi. Neste uke skal vi samtale om barnehageplasser. Jeg som leder Sopsesalam i dag er Runa Myrna Spalto, og jeg er leder i NSR. Vi har valgt å starte med vindmøllesaker, vindkraftsaker, fordi vindkraft er blitt en av de største truslene mot samisk natur, næringer og kultur. Og de valgene som skal foregå i høst, både til Stortinget og til Sametinget, vil bli særlig viktige i den sammenheng. Det er nå på tide å endre lover og sikre oss vern mot ødeleggelsene fra vindkraftindustrien før det er for sent. Dagens Sopsesalam vil belyse hvilke konsekvenser denne industrien har for samiske områder. Vi kommer til å høre fra dem som har fått ødelagt sine arealer, og vi vil høre fra dem som holder på å miste sine arealer. Vi har også invitert andre alliansepartnere som vi jobber sammen med mot vindmølleindustrien, vindkraftindustrien. Hva kan vi gjøre, er det vi spør i dag, og som vi prøver å svare på. En som har både erfaringer og svar, det er Maja Kristine Jåma. Hun har i mange år stått på i Fosen-saken, og nå er hun politisk rådgiver for NSR, og NSRs første kandidat i sørsamisk valgkrets. Maja vil fortelle en del av NSRs politikk i denne saken. Velkommen, Maja. Scenen er din. Geit og Runar. I bør jeg gjekke det gaikstones. Takk, Runar, og vel god kveld alle sammen. Norgen Sæmi Rikesibre er veldig tydelig når det gjelder vindkraft. Det skal ikke etableres noe mer vindkraft noe ny da, vindkraft i samiske områder. Ødeleggelsene som vindkraft fører med seg har skapt alt for store konsekvenser for samiske næringer og samfunn rundt om i Sápmi. Eksemplene vi har sett, de er mange, og det gjør ondt å se hvordan industrien har ødelagt dyrebar natur og fortrengt samiske rettighetshavere fra sine tradisjonelle områder. Jeg har selv opplevd det her i mine heimtrakter på Fosenhalvøya. Det er i underkant av 300 vindturbiner og milevis av anleggsveier har ødelagt og okkupert viktige vinterbeiter for Fosenjarket, Fosen reinbeitedistrikt. Fosenjarket har lang erfaring med vindkraft, og vi har sett hvordan myndigheter med
Senterparti-styrt statsråd og lokale arbeiderpartiordførere jubler for deres bidrag til det grønne skiftet, mens reindriftsområdet møter en ny hverdag med lange dager og søvnløse netter. Utbyggingen den startet jo, og reindriften sin eksistensgrunnlag er under hardt press. Vi har sett hvordan anleggsmaskiner herjer over de viktige landområdene våre, mens vi prøver å heve stemmen og fortelle våre bekymringer. Vi har kjent på kroppen når storsamfunnet mener at fordelene er større enn ulempene når det snakker om utbygging av vindkraft i våre vinterbeiter. Vi vet hvordan det er å kjempe mot store selskaper i rettssystemet, og etter sommeren så blir vi å reise saken vår i høyesterett mot Fosen Vind og Statkraft, som har fått regjeringsadvokaten som partshjelp. Vindkraftanleggen på Fosen er nå da ferdigutbygget, og store reinbeitearealer er ødelagt for all fremtid. Industriområder hører ikke hjemme på fjellet. Vi som er oppvokste der, vi ser noe annet når vi speider over fjellene, i stor kontrast til både kapitalisme og industrialisme. Landet og reinbeitområdene våre er grunnlaget for vår samiske kultur, identitet og språk. Det er gjennom reindriften at tradisjonell kunnskap har gått i arv fra generasjon til generasjon. Og det er områdene her at våre forfedre har virket, og den neste generasjonen skal få komme til en gang. Jeg blir trist av å tenke på at det kanskje slutter her. Hvorfor blir vi ikke hørt? Hvorfor blir vi overkjørt av myndighetene sin politikk? Hvorfor skal reindriften og den samiske kulturen offres i gjennomføringen av det grønne skiftet? Det jeg har sett på Fosen, det er ikke rett. Og det må vi hindre skjer flere plasser i Sápmi. Jeg ønsker i fremtiden at flere ikke havner i den samme situasjonen. Denne utarmingen av våre naturressurser må stoppe. Og denne saken gjorde til at jeg ble politisk engasjert. Fra og med høst så har jeg vært politisk rådgiver for Sametingsrådet. Og nå stiller jeg til sametingsvalg som første kandidat i sørsamisk valgkrets. Vindkraft og inngrepssaker, det er en av mine hjertesaker, eller som jeg kaller noen gang smertesaker. Og jeg er glad for at jeg er på et lag med et parti som er veldig tydelig i det her. At det ikke skal etableres ny vindindustri i samiske områder. Vi må sikre reindriften vern mot kraftutbygging. Den samiske reindriften opplever stadig press på beitearealene, og mange reinbeitedistrikt er på kanten av hva de tåler av nye inngrep. Reindriften er en næring som er veldig arealavhengig, og i en tid med klimaendringer og hyppig værskifte er jo tilgjengeligheten på ulike beiter livsviktig. Samiske rettigheter og samisk kunnskap må respekteres når aktører vurderer industriell aktivitet i samiske områder. Klimatiltak, sånn som vindkraft, kan ikke brukes som et argument for å sette bort samiske rettigheter og gjøre store arealinngrep i Sápmi. For det er i selve naturen at vårt grunnlag for vår kultur ligger. Gjennom sedvane og alders tidsbruk så har Sápmi etablert rettigheter til landområder man har bodd i. Og statene, de har anerkjent denne retten i lovgivning og forvaltning. Og vi snakker om en form for grønn kolonisering når hensynet til urfolk settes bort til fordel for såkalte grønne løsninger.
Og det her, det alvorlig. Så man kan begynne å lure, vet myndighetene egentlig hva de holder på med? NSR har ikke vært redd for å stå opp mot myndighetene og minne dem på det klare folkerettslige ansvaret de har for å sikre en samisk fremtid. Vi med I kampen mot vindindustri I Sápmi, da vi skjønner og forstår denne uutholdelige situasjonen og uretten som oppleves. Vi støtter opp mot dem som kjemper for en samisk fremtid på Atibie, og det skal vi fortsette med. Keito. Ollu kiitu. Tusen takk, Maija Kristiine. Jeg må innrømme at hver gang jeg hører Maija Kristiine fortelle om egne opplevelser I Fosenjärka, da blir jeg både rørt og sint. Litt sint. Fosensaken en veldig alvorlig sak. Og når vi ser hvordan situasjonen har vært der, så gjør det meg virkelig sint. Men Fosen-saken ikke over. Den skal opp til høyesterett I oktober, den saken. Og vi I NSR, vi kommer til å fortsette å jobbe med å støtte reinbeitedistriktet I saken. Jeg glemte I sted innledningsvis å fortelle at det kommer mulig, det blir mulig å be om ordet I del 2 av Sopsestallen. Du, den første timen kommer vi til å gi ordet til våre gjester og våre innledere. Og så tar vi en kort pause, og så kommer vi tilbake. Og da det mulig, og hvis du innlogget I Zoom, så det mulig å skrive I chatten om du ønsker ordet. Og det veldig lett å bare skrive tallet 1. Ellers det også mulig og stille skriftlige spørsmål, og så kan jeg prøve å referere de I debatten. Men nå fortsetter vi. Og en annen ung reineier som har opplevd vindindustri det siste året, det Sara Katrine Aleksandersen. Distriktet deres I på Kvaløya utenfor Tromsø. Jeg var på besøk hos henne etter påske. Og vindmølleindustrien som der, det som store troll som blir stadig mer skremmende jo nærmere man kommer seg. Og I den kampen som Sara Katrine har stått I, så har jo det medført at hun har fått politisk engasjement. Og vi I NSR veldig glad for at hun bruker sitt engasjement I ungdomsutvalget vårt, og også har stilt opp til sametingsvalget fra Gaisi valgdistrikt, samme distrikt som valgkrets som jeg tilhører. Men nå skal vi få høre fra Sara Katrine Aleksandersen hvordan det å oppleve inngrep som ung reineier. Vær så god. Tusen takk, herr Runar, og god kveld alle sammen. Som du sier, Runar, noen ganger kan man bli rørt når man snakker om disse tingene her. Og det kan hende at det blir litt vanskelig for meg å holde meg, men jeg skal prøve. Jeg var 16 år da arbeidet med å føre opp 67 vindmøller startet. Med å sette opp 67 med vindmøller I vårt reinbeite distrikt. Og jeg husker høsten før arbeidet startet I oktober.
Och jag gick vidaregående skola i Kautokeino då. Reindriftslinja. För reindrift är det som är mitt hjärta närmast. Och som jag alltid tänker på. Och som jag bekymrar mig över. Och då, varje gång jag kom hem i helgen och sånt, så blev jag mött av, vad ska jag säga, en katastrof varje gång. När jag drog så kom jag med lite väck och var inte alltid där och så. Arbete och bilarna och sånt. Och när jag kom tillbaka så kom jag på det igen. Och ja, det här var realiteten. Och på en måte, vi är ju ett väldigt litet distrikt. Vi är inte så många där. Och det blir också, jag vet inte om man kan se att man upplever det på en annan måte. Men jag syns i alla fall att det blev en stor byrde för oss i och med att vi var så få. Och man får en følelse av maktesløshet. Du har ingen makt. Din stemme träffar inte myndigheterna. Och vi upplevde, och vi har hela tiden upplevt att de som har makt till att bestämma har tagit sida i saken. Och det är väldigt skrämmande, syns jag, att tänka på att de som ska vara stötte för oss och som har makt till att bestämma de här tagit parti med den andra parten. Och jag tänkte att snacka lite om detta påverkar enkeltpersoner. Inte bara bygging av vindmöller och vindkraft, men också andra utbyggningar som ödelägger betearealer. Är inte självklart att tänka. Är inte klart att föreställa mig att det skulle ha så stora konsekvenser för mig och min familj. Min familj gick i en slags krisemodus. Där du inte längre. Du har inte någon råd igen. Det är väldigt tragiskt att tänka på när man ser hur många intresser det är, hur många projekt som är på gång och som man önskar att sätta igång i Norge. Och jag plejer att tänka på de personer som har slike kriser i vänta. Jag syns det är otroligt tragiskt. Och som Runar sa, det var orsaken till att jag önskat att påverka politiskt, för jag unner ingen det vi själva har upplevt. Och nu när jag är ung, allerede nu, och pröva att ställa upp för de som nu upplever det. Och pröver att jobba för att förebygga politiskt. Påverka politiskt. Så att andra slipper att uppleva det jag har upplevt. Och som Maja Krikke också sa. Vindkraftutbygging ödelägger både betearealer, natur, vann och allt. Men det ödelägger lika mycket människa. Och det är ett kapitalistiskt projekt som det är. Det är ju ingen födelser. Det är pengarna som styrs. Men samtidigt så har det så stora konsekvenser för människor och familjer och renbetedistrikter. Så väldigt glad för att NSR har en så tydlig mening i saken. Det är en stor stötte för mig i alla fall. Att jag vet att jag är en del av ett parti som har väldigt klara meningar i saken.
Fordi jeg har jo en veldig klar formening selv. Ja. Tusen takk, Sara Katrine. Det påvirker oss. Det veldig... Når du forteller om de her. Vi kommer tilbake til de tekniske sidene senere, men jeg tror det veldig bra påminnelse for oss alle at, at det menneskelige sider også når det gjelder vindkraftindustri. Og det kulturelle aspekter også. Det virkelig ikke spøk på hvordan selskaper og myndigheter oppfører seg og overkjører reineierne. Nå går vi tilbake til Sør-Sápmi. I Mosjøen. Der Øyfjellet vindindustri bygget opp midt i Gyllenjær innbeitedistrikt. Men protesterer mot denne industriutbyggingen av ulike årsaker. Vi har invitert Motvind Øyfjellet sin representant Ulf Eriksen til å fortelle oss hvilke konsekvenser Øyfjellet vil ha for samfunnet. I Mosjøen. Vær så god, Ulf. Ja, det lyd? Vi både ser og hører. Ja, fint. Ser deg og hører deg. Takk for invitasjonen. Det som jeg skal snakke om kommer utelukkende til å være en side av kampen mot vindkraftsindustrien som på en måte har det aspektet fra en alliansepartner til NSR. Og derfor så kommer det også til å berøre en del temaer som jeg velger å tro ikke berørt tidligere. Men som dog ekstra viktig hvis man skal ha noen muligheter for å vinne den kampen. Aksjonen Vesterfjella i 2020, det var jo en felles aksjon mellom Motvind Vefsn, eller Motvind Øyfjellet, og Gyllenjarke reinbeitedistrikt, som sikkert kjent. Og som bildet da også indikerer, det var et nært og godt samarbeid, og har vært det hele tiden. Og det kommer til å være en tone i det som jeg nå skal snakke om, fordi jeg tror at uten en sånn allianse, og at den må bygges sterkere, at det alliansebygging som kommer til å avgjøre fremtiden for vindkraftindustrien i Norge i sin helhet etter valget. Det som jeg skal forsøke å si noe om, det at vindkraft ikke bare vindkraft. Vindkraft berører en hel masse forskjellige lover og regler i Norge. Jeg skal prøve å knytte noen ord rundt de viktigste, og kommentere litt rundt det. Først vil jeg bare si at den utbyggingen som foregår i Vesterfjellene, Øyfjellet, den ulovlig. Den fortsatt ikke vært politisk behandlet, og sånn at det viktig at alle som hører er klar over at vi prater nå om en ulovlig utbygging som staten Norge enda ikke har fått behandlet etter sitt eget regelverk. Det jo, et samlet storting har jo nå sagt at det skulle ha vært behandlet. Nå ligger det inne et nytt forslag om at det skal tas opp på nytt, fordi man ser jo at Stortingets vedtak brutt, men det vet vi ikke resultatet på enda. Men nok om det. Jeg har til venstre her i den plansjen her listet opp en rekke av de lover og forskrifter som vi allerede har måttet vært nødt til å anvende i våres kamp.
når det gjelder plan- og bygningsloven, så vil den komme til å bli en viktig, et viktig dokument etter valget. Det vil være en avgjørende betydning om det stat eller kommune som skal, i fremtiden skal være med å bestemme. Men uansett hvem som, vil være, som skal bestemme, så vil forståelsen og innholdet og den pedagogiske forklaringen av plan- og bygningsloven vil være usedvanlig vesentlig fremover. Veitrafikkloven kommer til anvendelse. Forvaltningsloven kommer til anvendelse. Som for eksempel har man fått, får man den informasjon man har krav på fra både kommune og stat, NVE og så videre. Arbeidsplass, det er noe som heter for en arbeidsplassforskrift. Det er noe som heter for en byggherreforskrift. Det er noe som heter for en byggesaksforskrift. Kulturminneloven er vel veldig godt kjent. Arbeidsmiljøloven er godt kjent. Et maskindirektiv, et EØS-direktiv, som skal anvendes i Norge på alle anlegg som startes opp, så kommer maskindirektivet til anvendelse. Den bør man også ha et, det må man også ha kunnskap om. Og også det som gjelder lov om allmenngjøring av tariffavtale. Hvorfor tar jeg opp alle de punktene? Jo, det gjør jeg fordi at når det internasjonale kapitalen kommer inn i Norge, så spør ikke de om norske lover og avtaler. Fordi for det som i Norge er en lov, en avtale eller helse, miljø, sikkerhet, det er en heft for de selskapene. Og derfor så er det veldig vesentlig at dersom vi kjenner de lover og forskrifter som har listet opp her, så har man gode muligheter til å få stanset anlegg, stanset virksomhet underveis, fordi at her er det et gammelt uttrykk som sier at man går over lik, unnskyld uttrykket. Men her er det kapitalen som styrer, og de har vist gang på gang at de er villige til å gå ekstremt langt for å nå fram som målet sitt. Så en liten forklaring på noen av de her opplistingene her, det vil da være et forhold mellom utbygger og underentreprenør, for eksempel. Her i Vefsn har vi allerede sett brudd på loven. Vi har allerede anmeldt et selskap for ulovligheter når det gjelder sikkerhet, når det gjelder vei, når det gjelder veitrafikkloven og arbeidsplassforskrift. Sikring av liv og helse er et helt sentralt begrep. Belastning for mennesker og brukere. Informasjonskrav og høringer kommer helt sentralt inn i bildet. Det med kulturminner, det kjenner vi alle sammen til. Dersom kultur, et område er registrert, enten hos Riksantikvar eller hos fylkeskommune, så er jo det veldig vesentlig. Og så var det nevnt her hos noen av mine forgjengere her om den psykosociale belastningen. Den er jo også belyst veldig godt, blant annet både fra de erfaringene som man har hatt på Fosen, og også de som vi har hatt her. Og så kommer da selvfølgelig også Arbeidstilsynet inn i bildet når det gjelder noen av de forskriftene som har listet opp. Og med den korte tiden vi har til rådighet, så har jeg valgt å liste opp de her under hverandre uten en prioritering. Det kan være gjenstand for spørsmål i etterkant hvis noen ønsker det. Det er min påstand at det har vært 40 år i norsk arbeids, både i norsk arbeidsliv og i norsk organisasjonsliv, at alliansebygging er et spørsmål om vinn eller forsvinn. Det tror jeg også det er for den samiske nasjonen i Norge. Og den alliansebyggingen, den bør velges med omhu, og den bør velges bevisst, og den bør velges med en gjensidig forståelse at vi her har vi et minste felles multiplum. Da har jeg valgt med noen her som jeg mener er sentral. Det er Natur og Ungdom. Det er Naturvernforbundet. Det er Norsk Jeger- og Fiskeforbund, det er fagbevegelsen, politiske partier og diverse kirkesamfunn. Innenfor alle de her organisasjonene så er det grunnlag for alliansebygging når det gjelder vindkraftindustrien.
Og det, det vil være en stor tabbe dersom vi ikke utforsker de alliansene. For alene så er det som sagt, som en gammel organisasjonsarbeider, så er det sånn at alene så er du ingenting. Sammen med andre så kan du vinne store seire da. Jeg lovte å skyte inn, Ulf, når du hadde ett minutt igjen. Ja, det er helt fint. Det skal lande akkurat der. Og da lander jeg med det skiltet som forhindrer lokalbefolkningen å bruke et kjent område for rekreasjon og bærplukking. Det kan vi ikke lenger benytte oss av, fordi at vindkraftindustrien har sperret det området. Så men vi har jo da også plassert våre skilt foran der. Jeg har altså da også avsluttet med å si at natur og miljø og samiske rettigheter, det hører sammen. Vi må ikke la storkapitalen få splitte oss i denne kampen. Det vil være det største feiltrinnet som vi gjør. Og så må vi til slutt la kjærligheten til natur og etterkommere være det som forener oss. Da takker jeg for meg så langt. Ologito. Tusen takk, Ulf, for denne framførelsen. Du viser veldig godt at det ikke er bare reindrifta som lider, som det er konsekvenser for samiske samfunn og andre samfunn, når vindmølleindustrien tar arealer. Det var godt å få høre litt fra en annen vinkel også. Vi kommer tilbake til det etter hvert, for de konsekvensene som vindkraftindustrien medfører er store og går utover både mennesker, næringer og samfunns deler av samfunnet. Nå skal vi nordover igjen. Jeg er veldig glad over at vi har fått med Marleila Antti, som er en reindriftsutøver i Leiesdotter. Grenseland AS har planer om å bygge veldig store vindkraftanlegg på hennes reinbeite. Marleila forteller hvilken katastrofe og hvilke konsekvenser vindmølleindustrien vil ha for deres drift. Vær så god, Marleila. Kan dere se meg? Jeg har delt skjerm. Vi ser deg, men vi ser ikke skjermen. Men jeg kan fortelle litt om hvem jeg er. Jeg heter Marleila. Jeg er reindriftsutøver i Leiesdotter reinbeitedistrikt. Jeg har også prøvd å jobbe litt mot dette vindmølleanlegget her i nord. Før vi går videre, vil jeg takke hjerteligst særlig Sara Katrine for at hun så åpent forteller om de psykiske sidene ved slike inngrep. Jeg blir veldig berørt hver gang jeg skal snakke om disse tingene. Hvis dere ser screenen min. Nei, vi ser den dessverre ikke ennå. Jeg har trykt på share screen flere ganger. Jeg tenkte jeg skulle vise noe på kartet, men hvis det ikke lykkes med det, så må jeg bare fortsette uten. Leiesdotter reinbeitedistriktet ligger i Øst-Finnmark. Det er vel Norges nest største i areal. Og mange tror at det er plass til hva som helst der. På en måte har dette distriktet vært skånet for de store inngrepene. Vi har hatt et par vannkraftanlegg som er bygd ut. Jeg vet, jeg har litt dårlig nett her, men jeg får ikke til å dele skjerm heller. Men frem til, det var 4 år siden,
vaknet jag upp en jul runt juletida. Jag ser att Sagat-avisa skrev att det planläggs en väldigt stor vindmölleutbyggning i vårt distrikt. Och de hade inte tagit kontakt. Det var Gränslandet AS. Det är det bedriften heter som vill bygga ut. De hade inte brytt sig en gång om att ta kontakt med distriktet, med renbetedistriktet. Och det är och grunden till det var som de sa att när vi verkte Davvi och Borealis som var en annan utbyggingssystem. Vi valde detta som projekt och vi la renbetedistrikten över varandra och vi sa att det var två kvita områden på kartan. Och vi sa att där är det ingenting. Där är det inte någon renbetesaktivitet i området. Och mer eller mindre av den grundsentet i koncession till att bygga ut detta område med över mellan 100 och 167 vindmölleturbiner i ett område som utgör cirka 80 kvadratkilometer. Så det är ett väldigt stort areal i Östfinnmark. Och i detta område är det ingen ingrepp från för av. Så det är helt oberört. Och i tillägg har de sökt om koncession till att bygga nya linjer som ska kopplas till Davvi vindmölleparsk. Och linjen vill vara en del av linjen som startar helt bort i Båtsfjord och går över till Skaidi. Och från Skaidi ska det gå för grejning till Östfinnmark. När de bygger detta här i tillägg så jag frykter att vi då hamnar i samma situation som Sara Katrine och Maria Kristine Joma. Området är väldigt ett viktigt område för oss. För det är både vår beteområde, höstbeteområde och ett luftningsområde med höjt i landskapet. Här är det flyttelejer som man brukar för att träcka mot norr eller mot söder. Och det är också ett område där vi samlar flocken för vi skiljer den ut till olika ägare. Det var något jag skulle visa kartet. Men det kan ju googla var detta Davvi-projektet är. Vilka konsekvenser har detta för vår arealanvändelse? Då må jag fortälla att i samma område som vindmölleanlägget är planlagt där finns allerede ett vannkraftanlägg, alltså vannkraftelanlägg. Och hvis detta realiseras, ett vindkraftprojekt realiseras, så vill det dela ett väldigt stort område i två. Det vill dela fullständigt i två. För man allerede har tidigare utbyggning där. Så den kumulativa effekten blir att alltså i den kumulativa virkningen av flera ingrepp vill virka till att den delas i två. Och distriktet får en slags öj emellan disse. Tillsammans vill vann- och vindkraftsanläggen komma så nära varandra att det blir omtrent omöjligt att flytta från vinterbete till sommarbete. Och det är väldigt dyrbara områden som vi har omtrent där vår vindkraftanlägg är planlagt. Så de områdena vill gå tappt rätt och slett.
I området hvor vindkraftanlegget bygges et område som svært viktig, særlig viktig på vårvidden og våren. Særlig I fjor som var veldig, da vi hadde veldig mye snø, så fikk man anledning til å flytte til et annet område. Fordi dette ligger så høyt at når det blåser, så vil det på en måte få fram barfløket tidligere. Fordi det blåser så mye, og det vil bli beite, tilgjengelig beite der tidligere. Og klimaendringen har også konsekvens for bruken av arealet. På grunn av klimaendringer må vi bruke dette området mer enn tidligere. Den forferdelig store vindmølleanlegget, og det på 300 meter høye, vil bli digre, monumentale stygginger som skremmer regnen ifra dette området. På Borgerskajsa og Wanjelrasja, som heter navnene på disse områdene, bare områder, byddeområder, som ganske høyt oppe. De vel over 200 meter over havflata. Akkurat disse høydene veldig høyt oppe, men områdene rundt øst, vest og nord fine, slette vidder. Så vindmøllene vil være synlige svært langt. I stor omkrets. Jeg beklager, du har nesten ikke tid igjen, men jeg har et forslag. Det at når vi har pause senere, så skal vi så kan du I samarbeid med teknikken vår få kartet opp, slik at vi kan få vist kartet etter at vi når vi skal diskutere etterpå. Kan jeg få si en ting til? Jeg skal avslutte nå, men jeg skal si en ting til. Jeg har snakket veldig mye om areal, hvordan det vil hvilke konsekvenser det vil ha for når vi mister arealet. Men noe annet jeg har tenkt på veldig mye I det siste hvilke konsekvenser dette vil ha for samisk språk og kultur I Øst-Finnmark og særlig I Karasjok. Fordi de her grupperne, de familiene som jobber med rein har veldig solid samisk språkbakgrunn. Og det jeg tenker på veldig mye og frykter at når dette språkmiljøet smuldres opp ved at noen må flytte bort, slutte med reindrift, hva skjer da med samisk språk? Man tror kanskje at nordsamisk står I en sterk posisjon, men hva vil skje I Karasjok, som en av de her større lokalitetene hvor man snakker samisk? Og som har sterk... Hva vil skje med Karasjok når sterke språkmiljø blir borte? Og hvordan vil det... Det vil også ha økonomiske konsekvenser, for eksempel for Karasjok, som allerede nå I en svak økonomisk situasjon. Så utbygging vil også ha økonomiske konsekvenser. Og jeg vil også få sagt at det veldig uredelig, uheldig at vi samer skal lide så mye og offre så mye for det grønne skiftet. Jeg synes at myndighetene legger en alt for stor byrde på oss. Skal vi godta at vi må forsvinne? Vi skal forsvinne og gi plass. For at det såkalte grønne skiftet skal få innpass. Jeg synes ikke det rimelig at samene skal radere bort sin kultur på grunn av det. Vi kan snakke litt mer om dette I debatten. Da slutter jeg av her. Takk. Da fortsetter vi
med debatt etterpå. Og kanskje særlig om grønn kolonialisme. Leiståter et område som vi fortsatt kan skjerme, og det det vi jobber for. Og det mulig, det skal være mulig. Det finnes eksempler der vi har klart å berge områder. En slik plass var Galpi-saka i Bindal kommune i Nordland, der distriktet til slutt vant saken. Fred Olsen fikk ikke konsesjon, fordi det ville gitt forårsaket mer inngrep alt i alt enn reindriften ville kunnet bære. Og dette er Vangeljärke distriktet og et annet distrikt. Reindriften vant etter å ha fått mange allianser sammen med seg i arbeidet for verneområdet. Sametinget og NSR var med på det arbeidet. Og en annen som part som var med var Kjell Deros fra Naturvernforbundet. Han har jobbet med mange vindkraftsaker. Nå har vi invitert Kjell Deros til å fortelle litt om sine egne erfaringer, og særlig i forbindelse med Galpi-saken. Vær så god, Kjell Deros. Takk, takk skal du ha, Runar. Hører du meg? Ok. Ja, da starter vi opp med et bilde fra Kalvatnan, og så er det et bilde som dere ser, en billedmontasje, at de folkene som på det bildet her, det var delegasjonen som var på landsmøtet i Trondheim i 1917, som jeg fikk anledning til å være med og lage utstilling til det store 100-årsjubileet, og der Mæran land til Garven til Elmens landet forsvinner, og det som er ganske bra sammenheng her, det er at en del av de folkene som på bildet her, at det var etterkommerne av dem som førte han i kampen for å forsvare Kalvatnan. Det ble skapt et eget uttrykk på i været det året som la fjellene leve, og det som skjedde ganske så straks etter at konsesjonen var gitt, det var at begge de reinbeitedistriktene som var involvert, de tok kontakt med meg som var landsstyrerepresentant i Naturvernforbundet på den tiden der, og lurte på hvordan kan vi samarbeide, og det går jo rett på det som Ulf Eriksen snakket om i stad, Ulriksen mener, og være med å bygge allianser. Så siste mars kommer vedtaket, og så var vi allerede i gang med å ha fått vedtak om i Naturvernforbundet at i slutten av mai, at det var to vindkraftkamper vi skulle prioritere å vinne, og Kalvatnan var en, andre enn Siravrun. Jeg har samarbeidet med bestefaren til Maja Kristine, og vi hadde fjellstemmene på Fosen, som er en veldig viktig sak som vi klarer å få til mot Nordens største skytefelt i 78. Og så gjenbrukte vi den ideen i Kalvatnan og fått et felles sommertreff. Og da så var det her med, skal man ha et vindindustripark, eller skal man gå for at det skal fortsatt være et sørsamisk kulturlandskap? Og jeg er jo såpass heldig at vi i Naturvernforbundet kan bruke naturmangfoldloven, og i paragraf 1 i naturmangfoldloven så står det at vi skal forsvare naturgrunnlaget for samisk kultur, og det er det som vil være vår forankring, og at da så, i tillegg til det så skal vi bruke paragraf 8, som sier at tradisjonskunnskap skal brukes for å finne ut om at det er ok eller ikke. Og så er det paragraf 14 som sier at sånn er inngrepet er det forholdsmessig fornuftig å gjøre det der. Så var det jo ganske mye diskusjon av at vi prøvde å ordne noen nye slagord i forbindelse med her kampen i Kalvatnan, at sånn, ja, hva er matjord? Hva er energi? Har ikke området bestandig produsert energi? Her har vi fått energi i form av molt, i form av fisk, i form av reinkjøtt, i form av massevis av ting, så vi prøver å slå litt høl på det med at ja, hva er egentlig bruken av et område, og hvem er det som skal bruke det. Her med alliansebygging, det var kjempeviktig, og at når begge distriktene tok kontakt, så
så var det at vi samarbeidet en bitteliten kommitté med tre personer som var ledelse for dette, og det var Mats Kappel som ledet an og som gjorde en kjempejobb, og så var vi andre an 90 medhjelpere på et bilde her, så var vi med ordføreren i Namskogan i nabokommunen, som kom til å få all ulempen, ingen fordeler, han, de gikk jo imot det her. Og har jo Mare Netsmark som generalsekretær i Naturvernforbundet, og så er det vel kjent folk i hvert hoen og ja, flere. I førre, Ulrik snakket om det med kirka og kirkesamfunn, og det var vi kjempeheldige med at vi hadde sørsamiske menigheter. De var en veldig viktig samarbeidspartner, og under sommerstemmene i 2014 så var det jo holde gudstjenest, og at man hadde den treffe som man egentlig tradisjonelt har det uansett. Ut på høsten her så ble det oppsummert, og da skrev en annen avis at det var den største fjelldemonstrasjonen som har vært i 2014, med ca. 200 folk som deltok. Så rustet vi oss med en gigantdelegasjon som besøkte NVE. De har aldri hatt en så stor delegasjon på besøk, og da var både i to distriktene, NRL var med, Naturvernforbundet, og ja, alle de var med, og så ser dere på gjengen nederst, da, som er gjengen fra NVE. Og vi laget spørsmålet til dem som var veldig avgjørende for oss. Det var liksom sånn, her med naturmangfoldlovens paragraf 8, her med samisk tradisjonskunnskap. Hvordan i all verden har de styrka organisasjonen siden 2009, når naturmangfoldloven ble vedtatt? Vet dere noe om samisk tradisjonskunnskap? Og i området her så vet jo folk fra Kappfjell, slekta, hvem som har bært fisk og sett ut fisk i ulike vannene. Ja, massevis av kunnskap inn i det området her, og det var noe av det som gjorde at her sto man veldig sterkt. Så ble det en ny markering når departementet skulle gå på befaring i området, så var det 16. juni 2015, og det var et samarbeidsprosjekt, og da var det samme partene som tidligere, men i tillegg så var det styrka med både Sametinget og NRL, da, og her ser dere jo, i midten her så står det jo en politimesteren i Bindalen, og han kom og sa at han ville snakke med meg, da, for at når det var en så stor demonstrasjon, så ville han ha vært sikker på at det ikke kom noen fra blitsmiljøet i Oslo, så at han stilte opp med tre væpnet politifolk, men det kom ingen blitser her, for det var ganske lenge siden det var nedlagt. Innan dere svarer opp, og har jo en kjempeappell på dere der som ble gjengitt i NRK, og er med om at sånn, er med storsamfunnsrasisme, altså strukturell rasisme her, og tyen folk ut av et område som der du satt før har hatt veldig store vannkraftutbygginger, nå fikk det store vindindustrien, og at det var noe som virkelig slo an, og som folk skjønte mye ut av. Den demonstrasjonen på Terråk, det var 84 demonstranter, tre politi, og ingen opptøyer. Alt gikk pent og rolig for seg. Fortsatt så var en tur til Kalvatnan, nei til Hemavann, og det var jo blant annet den svenske kultur- og demokratiministeren som deltok, og så deltok FN sin spesialutsending for urfolkssaker der. Og her med endte opp med at man til slutt så får man jo en stor delegasjon i 2016 til departementet, og som kanskje var den siste avgjørende greia når det gjaldt det med å få overbevist departementet om at her så er det først og fremst de samiske ungdommene som står i spissen for det her, men så har vi med oss en representant fra NSRU, så har vi med representant for Naturvernforbundet, en representant for Natur og Ungdom. Så hvordan klarer man å bygge her ulike allianser og klarer å få trøkk bak det her, og det var vel i 2018 at Natur og Ungdom vedtok at de ville gå imot all vindindustri i områder med samisk reindrift. Så er det med å bygge allianser og være klar på hvilken målsetting man har, og at man tar steg for steg, også at man respekterer hverandre. Det er jo som samme erfaringer som vi har fra Alta-kampen, altså at man hadde ett mål, og så ble man veldig enig om hvordan skal vi organisere, og så er det sånn at verktøykassa til oss i Naturvernforbundet, den er ganske stor, så at vi kan
Vi har vært med på nålestikkaksjoner på Fosen som har vært sivil ulydighet, men så har vi vært med på massevis av utredninger, vært med og arrangert møter, vært med og påvirket politiske partier, og til slutt så var det at, som folk synes er litt utrolig, da, at det ble statsråden for FRP, Tord Lien, som satte ned foten og sier at i forhold til samisk kultur og samisk språk... Og da var det ett minutt igjen, Kjell. Ja, og i forhold til samisk kultur og samisk språk, så var det det som var det helt avgjørende for at Kalvatan ikke, at Fred Olsen og skipsreder Fred Olsen ikke fikk lov til å bygge ut Kalvatan. Så da kan vi si at det, ja, kanskje paragraf 8 i Nottemangfoldloven da med samisk tradisjonskunnskap, at det var den som var tunga på vekskåla, og den som sto vi og løftet veldig knallert opp, og i den kampen der så lærte Naturvernforbundet jo ganske mye om samisk kultur og språk, og løftet frem sørsamisk språk i kampen, og ikke inn på motsatterne sitt. Så jeg vil avrunde og si at det er en av de mest trivelige og givende kampene jeg har vært med på vindkraft. Det er jo sånn frivillig arbeid som man har valgt inn til å være med utfør, og her med at den 11. 2016 da vi vann det, så er det faktisk den største kampen mot vindindustrien i Norge, og det er vi veldig, veldig glad for fortsatt. Takk. Ologito Kjell. Tusen takk, Kjell. Kalvatnan-saken var spesielt viktig med tanke på at når man läser vedtaket från departementet så står det helt tydligt att det är rendriftsintresser som har varit avgörande i saken, och det är för oss alla när vi jobbar med disciplinerna. Kjell och Naturvärnförbundet är ju en viktig del av sin allianse i ingreppssaker. Den alliansen som Ulf också nämnde här i sted. Och vi är verkligen bäst när vi jobbar samman. En annan organisation som vi samarbetar ganska mycket med, det är Motvind Norge. Vi är väldigt glada för att leder i Motvind Norge, Eivind Salen, har tagit sig tid till att vara med i våra uppsatsställare idag och fortälla lite om vindkraft och hur Motvind Norge jobbar. Så scenen är din, Eivind. Renat, tack. Det är glädjen på min sida. Jag är väldigt glad för att jag är inviterad och har varit flera gånger och har blivit känd. Personligt med flera folk i det samiska miljöet och blivit känt och mer innanför då samisk kultur och samiska traditioner. Och det är alltid intressant för mig att höra folk snacka själv om den personliga upplevelsen, och det är väldigt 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 starkt. Jag är ju då utbildad lärare, och i skolan så är ju det samiska aspekten har ju varit med i alla läroplaner, har ju varit ett mål alla fag där det är möjligt. Og poenget der, det skal bli løftet frem at vi har vært slemme mot sammen opp gjennom historien, men at nå er det så mye bedre. Det er det så mye bedre nå. Når jeg kom inn i vindkraftkampen her i sør, sant, lengst nord, det var jo Sørmarkfjellet i Trøndelag, Flatanger. Og så var det jo Frøya da, og så var det Vardafjell og Gilja her i Rogaland. Men det var liksom hele veien Torbjørn Lindseth og Ragnhild Sandøy og flere, da, så liksom dro vi lenger nord. Eivind, du må følge med hva som skjer der oppe i nord. Disse anleggene i nord, det er de som er kanskje de verste da. For dette krenker jo da samiske rettigheter, som skulle vært ganske tungt beskyttet i lovverket. Og nå snakker jeg både juridisk lovverk og de moralske lovverket. Altså de skrevne lovene og lovene inni oss, og på begge, så dette er svært, svært tungt. Altså de juridiske lovene, det er jo internasjonale konvensjoner tunge, og det er grunnloven. Og moralsk så er jo dette her da også ta vare på medmenneskene våre og på andre kulturer.
Men også dette er at verden har veldig mye energi. Vi har alt for mye energi, særlig i Norge. Da. Vi har så mye energi at vi sliter med å bli kvitt den. Vi eksporterte 20,5 terawatt energi i fjor, altså dobbelt så mye som all vindkraftproduksjon. Men det er ytterst få urfolk igjen. Og i Norge så urfolk er presset. Da kan du spørre hvorfor plassere et gigantisk vindkraftverk midt der urfolk holder til, som de gjør på Øyfjellet. Og sånn som de vil gjøre på Idavi. Hvorfor skal urfolket samene enda en gang ta offeret? Det spørsmålet der, retoriske spørsmålet, hørte jeg første gang veldig klart, og i alt den var på konferanse der, Maja Kristine, som gjentok det her i dag. Det er utrolig sterkt at det her har, det er jo storsamfunnet. Det er oss. Det er det gigantiske Europa som har pådrett oss selv et gigantisk problem som vi er skyld i. Og så er det samene som skal ta offeret og kostnaden med å løse det problemet. Det er dypt, dypt umoralsk. I fjellet, det var den første saken jeg satte meg ordentlig inn i da, og den læringskurven der, det var stupbratt. Det var rått. Ulf Ulriksen har jo gått gjennom og snakket om detaljoverket. Det er ganske sterkt å se på disse bildene og tenke at dette skjer i dag. Dette er ikke en fjern fortid, hva urett og Norge har gjort opp gjennom historien. Dette, nå mens vi sitter her, så går det transporter opp til Vestfjellet, altså opp til Høyfjellet, der de skal bygge det største vindkraftverket i Europa. Midt i samisk land i Norge. Midt i Kalvingslandet, midt i Flytteleia. Det som er da mitt mål her, da, det er å ta denne samiske kampen. Det er jo veldig gripende å høre, og som Sara Katrine, første gang jeg hører ut, det var sterkt. Så sier det at vi føler oss makteløse, vi har ikke noen stemme, sant? Det er jo ikke sånn det skal være, det er jo hele poenget, når vi har en stat, og så har et samfunn, så skal vi se hverandre og høre hverandre, og så få komme til sin rett. Så jeg sier jo, så min oppgave, motvinn sin oppgave, da, er å delta på sånne seminarer som dette her, være med så mye som mulig, og prøve så godt vi kan, og så spre dette her ut til hele folket, og hele Norge da, for å vite dette her, at det her på Kvaløya, så er det ISS, Kristine, og familien henne, så mange, mange flere, som har det vondt, altså, på grunn av den norske stat, som gjør et overgrep, og av typen som vi trodde vi skulle være ferdig med for et par hundre år siden. Dette her er jo da at fellestrekkene da med kolonialisme, koloniseringen, de er så påfallende at det er nødt til å gjøre vondt at jeg underviser historie. Poenget med historie er at du skal lære av feil, du skal ikke gjøre det igjen. Og så sitter vi her da, og så gjør det igjen. Og det glimrende ordet, jeg har ikke hørt det så tydelig. Jeg har ikke bedt meg merke i det før nå jeg hørte det her. Grønn kolonialisme, sant? Som er kolonisering, bare med ordet grønn foran. Mekanismen er akkurat det samme. Så de som er der først, de har landet, de har ressursene, og de har drevet der i hundrevis av år, tusenvis av år, på en måte som kan gjøre det at du kan holde på for evig. Det er bærekraft. Det er bærekraft, du trenger ikke engang et ord for bærekraft, sånn at du har det i hjertet. Altså dette er for alltid, sykker som går for alltid. Og så kommer da industrisamfunnet i bærekraftens navn, og med bærekraft. Det er nål på brystet, og så tar det fra det og ødelegger det. Dette er kolonisering med ordet grønn foran. Vi ødelegger Storheia, Øyfjellet, Kvaløya, Storkfjellet, Raggovidda og mye mer. Og i dette her grønne skiftes navn, som er jo da en grønn løgn da. Og det er jo akkurat dette her da, dette med at du har et urfolk som er internasjonalt sterkt beskyttet, at Norge har vært pådriver for å få dette gjennom. Den er da for å beskytte samisk urfolk og andre urfolk nettopp mot det som skjer da, at storsamfunnet kommer med storsamfunnets makt og så tar landet fra dem. Og når det skjer andre steder i landet, så er jo Norge blant de største, står først i køen og kritiserer. Men her i Norge, mitt Norge, så setter vi regjeringsadvokaten på oppgave sånn at det ikke skal bli for dyrt å ta landet. Dette skaper
en kolossal, alltså detta skapar en kolossal uppslutning där. Detta är ju blir serverat på den rätta måten så är det så starkt. Du har den dubbelt moralheten i detta ärende och du har den starka de rike som tjänar på det. Samerna som taper på det urfolk. Du har Gyllenjakke som står mot ett fond från Tyskland, ett vindkraftsällskap från Sverige, ett aluminiumproducent från Danmark, en bank från Nederland, en entreprenör från Norge, ett chipsverk från Singapore, en turbinproducent från Danmark, alltså 7 olika land, och så kommer den norske stat och ställer sig med den där övermakten där mot Gyllenjakke. Den urättfärdigheten där. Folk føler på den, den er stor, den er stark. Og ja, det jo, kan jo være fristende da, så sier jeg liksom her står alle disse store kreftene mot en sånn lite sårbar samisk arbeidsdistrikt, men jeg formulerer det på den måten der, tror jeg, altså det sitter ikke, sant? Det er ikke sånn jeg vil se det, så jeg prøver, og dette er jo også en ting som kanskje kunne diskutere i dag da, at det, du bør ikke se på samisk som et sånn sårbart og utsatt og sånn, men heller ser det på at det er et stolt folk som blir krenket av storsamfunnet på det groveste. Og det passer jo også denne storslotte naturen der i fjellet, sånn, Vestfjellet, ut mot de sysøstre, praktfullt landskap. Det er så stolt, det er så flott, og her har familien vært i mange hundre år, og så kommer norske storsamfunnet, norske metallet her. Alltid. Ligger kjempegodt å bruke ordet okkupasjon, for dette her det er dette det er, og det er sånn jeg synes vi må ha, det er den følelsen vi må ha da, at dette er okkupasjon, dette er disse vindturbinerne i okkupanter. Det er ikke nok å bare stoppe det, men vi må ha det vekk. Ja, det var det. Det var det som var mitt innlegg. Takk skal dere ha. Tusen takk. Och även Sand och Motvind Norge. Jag vill säga att jag är väldigt glad för att du har tagit dig tid till att vara med i vår uppställa med. Och jag är väldigt tacknämlig för att det vår förening och det samiska samra allianspartner som Motvind och som naturvärn för den saken så sammen ska vi klare å endre politikken. Den norske vindkraftpolitikken. Nå er vi kommet så langt i programmet at vi skal ta en kort pause. Og etter pausen vil det bli mulig. Vi kommer først til å ta en diskusjon. Det är du som har varit i panelen för att kommentera de andra. Och så kommer vi till att ge möjligheten till de som önskar det och kommentera debatten. Men nu tar vi först en pause på 5 minuter. Och vi kommer tillbaka hit 19:14 blir det.
exempel. Det blir eget för alla eget. Ja, är det på tide att fortsätta? Välkommen tillbaka till Sopsestallam som är NSRs webbinarserie där vi idag dröfter och diskuterar vindkraft. Jag vill igen tacka alla våra dyktiga inledare som i första timmen har fortalt om sina erfaringar och delt av sin kunskap. Nu är vi kommit så långt i webbinariet där det är möjligt att delta i diskussionerna. Jag har lovat vårt panel att de kan ta en liten runda och kommentera de andra om de önskar det. Enklaste måte för panelet eller alla att be om ordet på det är att skriva i chatten. Det är det också i panelet. Är det någon som vill ha någon från panelet som vill kommentera det de andra har sagt? Och det här en sån bolk med diskussion så att både paneldeltagare och andra deltagare kan ta del i diskussion. Jag ska se lite på den måten där det ber om ordet på är att det måste skriva i chatten. Skriv ett tal i chatten hvis du vill be om ordet. Så kommer jag till att skriva det på talelistan. Eivind har öppnat mikrofonen sin. Vill du ha ordet nu? Ja, jag kan gott. Bara för att starta. Jag tog och snackade lite grann om de olika inläggen när jag hade mitt inlägg först. Så det är Maja Kristina, hur jag hört många gånger för. Det är som alltid helt fantastiskt. Alltså, hur har berikat min måte och så skriver om dessa här tingene på. Och det var mitt första kännskap till då med Sara och Katrine. Och det var väldigt väldigt käckt. Det är käckt sant unge att med det unge folk och med stark historia och den här kommer från skolan och den personliga historien. Och här syns jag att man tränger inte hålla igen så detta går på hälsa, detta går på psykiskt, detta går på välvärde. Det viktigaste var det man har. Och det är helt oacceptabelt att folk ska ha det sånt alltså, på storsamfundets bekostning. Och det gäller enten det är samiska eller inte. Och det blir ännu starkare då när det är samiska. Det är folk som är beskyttade genom speciella rättigheter. Och detta har det norska samfundet aldrig vurderat. Det är aldrig med någon konsekvensutredning. Hälsa, det är kun är stöjen under eller över LDN 45 dBA och är skyggekast. 8 timmar i året. Sjeldent ett problem i samiska reinbeitedistrikt, så det är liksom akkurat som hälsa inte ett tema, men det är ett gigantiskt tema. Så det var, ja, Ulf Ulriksen, han träffade i Øyfjellet med en kanon. Och så Marit Leila Antti, det är ju där vi vindkraft, det är ju, det får vi verkligen, verkligen, verkligen att vi klarar att stoppa. Så det vanskliga det är de där som allerede är igång och de som allerede är byggt. Det är det som är vanskligt. För här efter så ska vi göra det verkligen, verkligen vanskligt. Och så bygga i samisk reinbeitedistrikt i alla fall överhuvudet. Så det var en flott insats av alla. Ja, Kjell, det är också en... Allt inspirerande att höra, hur ser du vinner och få den här optimismen att kampen lär sig vinna. Absolut. Kito Eivin. Tack Eivin. En annan panelist har bett om ordet. Den som får ordet först är Kjell Deros. Varsågod. Ja,
Jeg skal ikke kommentere alle ihop, men jeg skal kommentere et par ting. Jeg synes at Maja Kristine knakende god på her med å si at det var en statsråd fra Senterpartiet som sto for en store utbygging på Fosen. Det må vi aldri glemme, altså at her er ikke distrikt mot sentrum. Her var faktisk distriktspartiet sitt store raid mot Fosen, så... Og så var det som hun sa, at det var også i samarbeid med lokale arbeiderpartipolitikere. Så at det, jeg kjenner på at noen ganger så det er greit at det er store kapitalkrefter utenlands som overtar og kjøper opp ting, men det er noen som har lagt et rett der, og dem skal ikke få gå fri, og det skal vi fotføre. Så der har vi kanskje en spesiell oppgave så, ja, som vi i hvert fall kommer til å følge opp. Så når det gjelder alliansebyggingen, så tenker jeg at det er flere som har vært inn på, at det er kanskje det som klarer å ta og bekke hele systemet, altså at man klarer å få med mange nok, og jeg vet jo at mange har vært ja, kritiske til natur og ungdom, altså at de er litt, sånn, litt for lite klar og tydelig på det, men de har i hvert fall fattet et veldig klart standpunkt på at de vil ikke ha vindindustri i områder med samisk eller med urfolks aktivitet også, og det tenker jeg at det i sammenhengen her så er det gullet godt, og det må vi framsnakke, og det må vi skryte av, og så heller prøve å få dialoget til at de går lengre og lengre, så jeg er veldig fornøyd med, jeg synes det har vært en fin bredde i innledningen, og så har vi noen uenighetspunkter som vi kanskje lever forholdsvis bra med. Takk. Gitt til Kjell, Maja. Takk, Kjell. Maja, du har bedt om ordet. Vær så god. Ja, greit. Først vil jeg også takke alle innlederne. Det er mye bra som har blitt sagt, og mye gode perspektiver her som vi må ta med oss videre i denne kampen. Og så vil jeg kommentere Sara spesielt med dette med at det ødelegger også menneskene som er i her i områden, og mye av det menneskelige perspektivet, det forsvinner litt i denne debatten når det er snakk om tal, og det er snakk om peng, og det er et eget språk hvis vi begynner å lese det her i dokumentene. Så det er noe vi må alltid huske på. Og så kjenner jeg meg veldig igjen til her at du blir møtt med denne katastrofen hele tiden. Og den kjenner jeg også på når jeg er ute på Fosen, at tar man et blikk mot vest, så ser man kjempemye turbiner uansett hvor man vender blikket. Så du får aldri fred fra det. Ikke engang når du er heimtraktene din og setter opp på en fjelltopp, så ser du denne uretten som er gjort imot deg og dine boats. Så ja, jeg kjenner meg igjen i dere der, og... ja, men vi fortsetter noe lær på noe vis, så det må vi jo ta med oss. Gito. Gito, Maja. Bertela. Takk, Maja. Neste, Sara Katrine. Takk. Når jeg hørte de andre som hadde ordet, så tenkte jeg at så godt der opplever at det er mange andre som står imot sammen med oss. Det er det som gir meg håp og styrke til å jobbe videre imot vindkraftutbyggingen. Nemlig at jeg ser hvor mange vi er og hvor sterke vi kan være sammen. Og det var godt å høre at de klarte å stoppe utbyggingen i Galpi-området. Det er noe som gir en håp, og det må vi ikke glemme. Takk. Takk, sa jeg, Katrine. Det finnes håp, det er jeg helt enig i, og det er derfor vi blant annet arrangerer et sikt webinar, Sopsesellen, fordi vi er overbevist om at det går an å bedre situasjonen. Vi har et par til fra panelet som ønsker å kommentere.
Jeg lovte jo Marleila at hun kunne få lov å vise kartet sitt. Nå tror jeg at hennes kart skal kunne vises nå. Så hvis du nå vil vise del av kartet ditt, Marleila. Ja, tusen takk. Jeg blitt en eldre person tydeligvis. For jeg har en Mac og jeg klarte ikke helt å vite hva jeg skulle trykke på. Men nå vil jeg vise dere som ikke vet hvor området vårt er. Her distriktet vårt. Jeg har merket det med en grønn pil. Distriktet vårt heter Laistotter. Og her området i Øst-Finnmark. Der det står Ullugaisa. Omtrent der planområdet. Og om prosjektet realiseres, så vil det bli en diger svart flekk på kartet. Det er et stort område på stort areal som vil være med på delområdene i flere. Det vil ikke kunne betraktes som utmark lenger. Det vil ikke være noe, det er ikke noe infrastruktur der i dag. Og dette er veldig gode beiteområder og mye biodiversitet. Biologisk mangfold. Og vi må huske at klimaendringene er ikke bare slik. Det er ikke når regjeringen og utbyggerne snakker om grønn energi, så snakker de bare om elektrifisering. Vi må huske at det dreier seg like mye om å opprettholde den mangfoldet i naturen. Så det er også noe vi kan bruke som argument. Jeg vil til slutt kommentere. Jeg har et kart til. Det er Adamsfjord elkraftverk, vannkraftverk, som ligger omtrent her. Her er Adamsfjord, og han ligger der. Så kommer det her vindkraftanlegget her. Hvis det noensinne blir realisert. Og jeg har allerede takket Sara Katrine i sted. Men jeg vil takke henne for at hun har vært så modig. Så hun gikk ut i en avis i Tromsø og uttalt at dette gikk veldig sterkt inn på deg psykisk. Og jeg ble overrasket over hvor modig du er. Vi frykter vel alle norske medier og hvordan de reagerer om vi uttaler noe sånt. Jeg synes det var stort gjort av deg. Og så vil jeg kommentere det som Ulf sa. Jeg synes det var veldig interessant og se hvor mange lover det er som brytes, og hvilke lover det er som brytes, og hvilke lover som er relevante i motstanden mot vindkraftutbygging. Så takk for den informasjonen. Og Kjell, som alltid er like engasjert og deltar i disse foraene. Jeg vil takke deg for engasjementet ditt. Og jeg synes også det er ikke moro, men interessant å se hvordan majoritetsbefolkningen og deres representanter ser på seg selv. Og det er godt å se hvordan folk som tilhører majoriteten ser hvor urettmessig dette er mot samene, når vi skal tvinges til å
radere bort vår kultur. Vi må begynne å snakke enda mer om hvor urettmessig det at vi må ta et så stort ansvar. En så liten gruppe må ta et så bli pålagt en så stor byrde. En gruppe som tilhører en liten sårbar urfolkning. Vi må også begynne å tenke på at selv om det flere som prater nordsamisk enn sørsamisk og andre dialekter, så også nordsamisk et veldig truet språk. Og slike utbygginger vil ha store konsekvenser også for vårt språk. Jeg vil selvfølgelig også takke over at jeg ble invitert til å delta på seminaret. Og for at jeg fikk anledning til å komme hit og fortelle om vår side av saken. Takk. Takk, Mar-Leila. Veldig bra at PowerPointen fungerte nå. Sånn at vi får se kartene. Det, vi får et mye klarere bilde av situasjonen når vi også får sett det på kart. Vi har en til fra panelet som får ordet, og det Ulf. Ja, et lite ord til slutt. Det skal ikke være lang. Jeg har lyst til å si noe om det å tenke utenfor sin egen sfære, eller ut av boksen, som det så fint heter. Det å drive alliansebygging, det betyr å være utradisjonell. Vi har en felles sak. Da legger vi til sides alle saker som vi måtte tenke vi var uenige om. Vi skal diskutere det som forener oss, som nå vil være allerede blitt en stor folkebevegelse. Og i den alliansen så spiller selvfølgelig det samiske spørsmålet en stor rolle. Men uten en allianse så vil hverken samer eller vi andre nordmenn ha noen muligheter for å vinne. Så jeg ser for meg nå en så sterk alliansebygging der vi er veldig utradisjonelle, der vi snakker med den naboen som vi ellers ikke liker på andre ting, men kanskje den naboen likevel vil være enig i denne saken. Da skal vi også invitere den naboen, fordi en sånn allianse, den vil bare være så sterk der vi har sørget for å knytte til oss de som er mulig å knytte til oss. Og hvorfor sier jeg det på den måten? Jo, det er fordi at motstanden er så sterk. Den representeres med Europas sterkeste kapitalkrefter. Ja, de mange av de som i dag kjøper opp den norske naturen, den norske allmenningen, ja, de har aldri vært i Norge. De sitter i helt andre land. De sitter i skatteparadis. Derfor må vi bruke det våpnet som er sterkere enn kapitalkrefter, nemlig alliansen blant folk flest. Og det, den kan ingen slå dersom vi lykkes og gjør den jobben som vi må gjøre nå. Og da så vil jeg avslutte med å be et omskrevet sitat fra en dame som levde for lenge siden. Men hun levde omtrent samtidig som det samiske samfunnet, da det sammen forente seg og dannet sin egen organisasjon. Hun heter Rosa Luxemburg. Hun levde i Tyskland, og hun sa at de som bare står stille, de kan aldri vite at de andre lever i et fengsel. Og det er ganske vesentlig. Hvis vi står stille, så kan vi heller ikke forstå de som har problemer. Så på en måte min appell til slutt er her at vi må starte alliansebyggingen allerede i morgen og ta de kontaktene som er nødvendige. Og så takker jeg for meg og sier at jeg er nødt til å forlate samlingen, men det har vært veldig inspirerende, og jeg har lært veldig mye. Kanskje en liten sak til slutt. Jeg hadde en veldig interessant opplevelse som ung mann da jeg bodde et år i USA, og da fikk jeg møte en indiansk befolkning. Så skulle vi ha en avslutning der vi skulle besøke en indianerstamme, og da vi kom dit, så møtte vi en stengt port og en plakat hvor det sto fordi at majoriteten aldri har valgt å følge sine egne løfter, så har vi herved stengt reservatet for alle andre enn oss selv. Jeg sier ikke at sammen skal gjøre akkurat det, men jeg tenker at tankegangen bak her er noen ting. Det er et stort ansvar som beror på storsamfunnet her. Takk for meg.
Tusen tack Ulf. Och tack för att du har deltagit i seminariet. Väldigt tacksam att du får dig citat till Rosa Luxemburg. Det är något vi känner från den samiska kulturen också. Vi har ju ett ordtak som går som följer att det är bättre att vara på rejse än att sitta stilla. Jag kommer nu till att invitera andra också in i vår sopsestalle med. Och den första som har tegnat sig, som inte var panelist, det är Silja Karine Motka, som är NSRs presidentkandidat i förbindelse med sametingsvalget. Och så kommer jag till att ge ordet till ett par stycken till som har bett om ordet också. Jag tänkte referera. Och så har jag tänkt att referera någon av de spörsmålen som kommit in skriftligt. Så panelisterna får komma in senare igen. Men nu ger jag först ordet till Silje. Varsågod. Tusen tack, Runar. Jag vill först säga att jag har jobbat mycket med de här sakerna. Kanske mest med den saksbehandlingen man har haft i förhåll till de formella institutionerna. Men det är ju en väldigt omfattande sak. Vi har mycket som vi måste följa upp framöver. Och det är väldigt bra att vi kan ha denna typ av seminarier där vi kan både diskutera och också förklara lite. Vi har ett samiskt ordtak. Om att du har inte varit lavostang hos mig. Och det gäller både politiker, industriaktörer och många andra. Jag vill också tacka alla inledare. Och speciellt Maja Krikke och Sara Katrine och Mare Leila. För de är så pass starka och modiga att de kan förklara och fortälla om vilka förfärdeliga upplevelser de har haft. Och jag vet att det kräver mycket att fortälla. Men utan deras fortällningar och inledningar vill det vara väldigt vanskeligt både att veta och förstå. Och här, i denna saken tränger man mycket förståelse och kompetens för att förstå hur realiteten är. Sara Katrine och Maja Krikke har valt att engagera sig i politiken för det de önskar och göra motstånd mot vindindustrin och ingrepp. Det har varit en aktiv strategi och det ger hopp och det vill vara med på att styrka andra också. Det är ett annat ordtak. Jag tar det på norsk. Du vet aldrig hur stark du är för det, att vara stark är det enaste valget du har. Och sån är det ju. Och jag vill ju uppfordra alla att man må undersöka hur enkelt parti har tänkt att följa upp denna saken framöver. Och det som plagar mig väldigt mycket är det att det virker som om många tillitsvalda politiker både på kommunnivå, fylkesnivå och också på nationellt nivå, de väljer visst att prioritera de intressen som hör till externa aktörer, för exempel storkapitalen i utlandet. Men våra folk som bor här i landet, vi har ett behov för att staten beskyttar oss och tar hänsyn till oss, stöttar oss och säkrar att vi också kan ha en framtid. På vägne av vi i NSR har ett huvudsynspunkt. Vi har både vilje och kompetens och engagemang för att jobba vidare för att beskytta våra rättigheter, vår kultur, våra näringar och våra möjligheter framöver. Vi godtar inte vindindustrin att de ska rasera vårt kulturgrundlag och våra framtidsmöjligheter. Till slut, det är inte så mycket tid här, men jag vill bara säga att vi tränger allianspartnerna
och folk som hjälper oss. Min avdöde bestemor plejde alltid att spöra mig då jag besöker henne. Hon plejde att ringa. Ja, vem är den personen när du har mött någon? Är det vilken släkt om den? Och så plejde hon sig. Eller är det en samma vän? Det är bara två typer av människor som är intressanta. Det är samer och samevänner. Och där kan man bara tänka, när man tänker på de två grupperna så kan man bara spöra sig kan den tredje parten är. Men det ger hopp. Och min uppfordring är att vi ska fortsätta och att vi ska säkra att vi har en framtid. Det är bara det jag har lyst att säga helt till slut. Tusen tack. Tusen tack Silje för de orden. Nu går vi vidare på listan mi. Och har noterat mig att Sigrid Monsen Alvestad har bett om ordet. Så varsågod Sigrid. Ja, det är mig. Hör jag dere med? Ja. Som dere kanskje kan høre også, da, så er jeg fra sør og vest i landet. Jeg kommer fra Askøy i vest for Bergen. Og jeg synes det er viktig å få sagt at det er veldig mange over hele landet som er svært opprørt over hva som skjer nå i de samiske områdene. Det er ikke sikkert at dere alltid oppfatter det sånn, men sånn er det. Jeg vil spesielt si takk til Marit Laila Antti, som fortalte en del om konsekvensene av utbyggingen som er planlagt i Derby, eller i Øst-Finnmark. Jeg var der i sommer. Som så mange andre så tok vi ferien vår i Norge i sommer. Vi kjørte til Vardø, det er nok så langt fra Askøy da. Og vi prøvde å få sett en del av de områdene som kunne nå planlagt utbygging. Vi var på Frøya, vi var på Fosen, og vi var kjørt forbi Øyfjellet, og vi var også da kjørt rundt Derby. For Derby er jo et svært område som er temmelig uberørt. Og det gjorde stort inntrykk på oss å se disse utrolig vakre områdene, og selvfølgelig som er sentrale for samisk næringsliv, og se hvilke områder det her er planlagt å, ja, jeg vil si, ødelegge, for det er jo det vi snakker om. Det ble snakket om sterke motkrefter, det tror jeg skal være veldig klar over. Det er faktisk ikke bare europeisk storkapital, det er kinesisk storkapital, eller kinesisk statskapital, når det gjelder Øyfjellet. Det er BlackRock, for eksempel, da, som er verdens største private fond med kontorer i Cayman Island. Det er virkelig sterke motkrefter som står mot oss, som ønsker å bevare da, norsk natur. Sånn at dette med alliansebygging, jeg er helt enig med de som sa at det er helt sentralt. Som sagt, det er mange som er veldig sjokkert og veldig forskrekt over det som skjer. Og jeg tror nok at det kan være viktig å prøve å nå lenger ut. Jeg vet ikke riktig hvordan jeg skal gjøre det. Men det er jo stortingsvalg til høsten som kjent, og det er jo svært få egentlig av de politiske partiene uten at jeg skal gå inn på det her nå. Hadde det vært så vel at dette ble avgjort i Sametinget, så hadde jo sett lysere ut, men sånn er det nok dessverre ikke. Så det blir veldig viktig, tror jeg, å konfrontere de forskjellige stortingspartiene og kandidatene med deres oppfatning og deres planer i forhold til vindkraftutbygging, også selvfølgelig i de samiske områdene. Så må jeg si også at jeg synes det at Norge er så lite opptatt av å ta vare på og legge til rette for sin egen urbefolkning, det er stor skam. Det er helt rystende, synes jeg egentlig. Og jeg må bare avslutte med å si, hva nasjon, hva stat er det egentlig vi er i ferd med å bli? Takk. Ellers vil jeg si tusen takk for at det var mulig for alle som ønsket det å få delta på dette webinaret etter det.
Tusen tack, Sigrid. För ett, det var väldigt intressanta kommentarer du hade till oss alla. Jag har noterat på listan min att det är två som har bett om ordet, det är Jon Arne och Elin. Så vi säger att jag har ignorerat någon, så går vi vidare med det. Och de som önskar att tegna sig, ber om att de gör det nu i chatten. Och så efter det kommer jag till att referera skriftliga spörsmål och så går vi tillbaka till panelen. Men nu först, Jon Arne. Varsågod, Jon Arne. Jeg har jo prøvd å følge med hva dere har snakket om, og det er jo en voldsom kamp man står overfor. Som alle sier, det er sterke krefter som er her. Det jeg har på å si, skrevet på chatten, det er at både jeg og Ulf var jo med i kanskje den største arbeiderkampen som har vært i Norge de siste årene. Havnearbeiderkonflikten. Og det man opplever der, det er jo at du får gjerne med deg alliansepartnere som i ord sier at de vil være med og slåss for å vinne. Men som egentlig faller deg i ryggen når det virkelig gjelder. Så jeg har sagt ja, gjerne allianser med også de som da egentlig er for vindkraft. Og de finnes både i Naturforbundet, Natur og Ungdom og en masse andre organisasjoner. Men stol ikke på dem. Ikke la dere binde opp i at dem skal være den avgjørende kraften i det her. Sånn at man må drive en kamp der man håper å si gjør det som er nødvendig. Og ikke hva håper å si disse organisasjonene eller personene mener er riktig å gjøre. Taktisk sett. For da kommer man til å tape kampen. Man kommer til å komme i en situasjon der man sier, ja, vi slåss som faen, men vi greider det bare nesten. Og nesten er ikke nok. Ditto, Jon Arne. Takk, Jon Arne. Da er det Elin. Er du her, Elin? Ja. Vær så god. Ditto. Nei, jeg vil bare si tusen takk for at dere arrangerte et seminar som også ble oversatt til norsk. Det setter vi ekstra pris på når det handler om samisk natur. Så vil jeg takke for at dere deler historiene, både privat og liksom historisk. Og særlig til de unge, Maja, Kristin Nyoma og Marit Leilanti, og høre om deres... Det psykiske som jeg kjenner meg veldig godt igjen i de kampene jeg har vært med på og er med på, både i Sápmi og så lenge sør for å beskytte land og i samisk sammenheng også for å beskytte hele den samiske kulturen og språk. Så vi bare takket at vi fikk være med. Så hadde jeg et spørsmål til, ja, til alle deltakerne. Jeg synes spørsmålet er litt dumt, for jeg vet ikke om jeg er så håpefull, men jeg har lyst til å spørre det. Jeg var litt sånn interessert, hvis det er sted å spørre om, da, hvis det ikke er det, så kan vi hoppe over det, for det er ikke så viktig. Men hvordan jobber Motvind, Naturvernforbind og Motvind, som jeg da er medlem av, og NU for den saks skyld, hvor jeg støtter, hvordan, og NSR, hvordan kan man jobbe opp, eller hvordan er... tanker om å jobbe opp mot stortingsvalget. Jeg har i hvert fall tenkt og er allerede i gang med å undersøke de ulike partiene som jeg velger å stemme på deres stand i disse spørsmålene, også i forhold til andre rettighetskamper og rettigheter i det samiske samfunnet i forhold til selvbestemmelsesrett og alle de tingene, men helt direkte inn på det med vindkraft nå. Så jeg bare lurer litt på sånne tanker om strategi opp mot stortingsvalget. Jeg har ikke noe håp om store deler av Arbeiderpartiet eller Senterpartiet, men det finnes jo krefter i de partiene, særlig ungdomspartiene, som er litt mer, hva vi skulle si, moderne, kan vi kanskje si.
Ja. Gitu. Tusen takk, Elin. Jeg synes det var et godt spørsmål. Nemlig, hvordan, hva med stortingsvalgene som på trappene? Hvordan skal vi i samarbeid klare å få vindkraftsaken til å bli en sentral sak i valgkampen? Jeg, vi i NSR tenker også litt over, over hvordan vi skal klare å få det til. Så det hadde vært fint å høre om paneldeltagen har noen synspunkter om det. Jeg vil også kaste inn før jeg gir ordet til paneldeltagene. Det har kommet et spørsmål i chatten som jeg skal referere. Det er fra Maria, som har kommet på norsk. Jeg skal lese det opp på norsk. Vindregn og kraftregn, som viser mye unnvikelse i anleggsfasen, men relativt lite unnvikelse i driftsfasen på vindparker og kraftlinjer. Nå har vi et par spørsmål som fremme. Og når vi nu tar en runde med panelet, så kommer jeg til å oppfordre dere til å forsøke å svare på disse spørsmålene. Jeg gir først ordet til, jeg ser at Mar-Leila har bedt om ordet, så du kan få ordet først. Så kommer jeg til å gi dere ordet etter hvert. Først Mar-Leila, vær så god. Jeg vil fundere litt over hvordan vi kunne sammen fremme saken. Det var en, både en Sigrid eller Elin som sa at vi burde se komme litt utover, lengre ut enn Norge. Jeg tenker at hvis vi fikk internasjonal oppmerksomhet om disse forholdene, så tror jeg for nå visker det som om at urfolkssaker i Norge nordmenn har på en måte lukket øynene for at de har et urfolk. Majoritetsbefolkningen og samene betraktes som likeverdige. Og man antar at de har likestilte samfunn der man ikke trenger å konsentrere seg om urfolk, og at urfolksbegrepet ikke er relevant. Jeg vet at dette høres litt ambisiøst ut når man tenker sånn, men noen ganger må man vel være det når man havner i en sånn desperat situasjon. Bør man vel tenke litt større. Jeg tenker på som for eksempel bevegelsen Standing Rock. De var veldig dyktige til å bruke sosiale medier og synliggjøre konsekvenser og saken i seg selv. Og på den måten klarte de å vekke oppmerksomheten når til og med Norge ble klar over, over situasjonen der. Og Standing Rock ble en stor sak over hele verden. Vi vet jo hvor lite, eller hvor små de amerikanske urfolkene er, men at de kom så langt likevel. Så det var veldig godt gjort. Så jeg tror at sosiale medier og små filmer er, som man kan dele, kan bringe oss litt ut over Norges grenser og ut av Norges blindhet eller ignoranse, eller hva det nå er. Og så var det spørsmålet om om reindriften og vindkraftindustrien kan leve side om side. Og hun viser til noen forskninger. Jeg vil vise til en forskning som en forsker på svensk side har
gjort, det i skogsreinbeitedistrikt i Sør-Sámi. Hun heter Anna Skarin og har skrevet at i skogsdistrikt så unnviker rein cirka 5 kilometer omkrets. De unnviker vindkraftanlegg i cirka 5 kilometer omkrets. Og hvis vi tenker på Davvi kraftverk, hvor de hører til, jeg fortalte jo i sted at dette et veldig flatt område med, og så det et par topper der, som for eksempel Reistekaisa, og en annen topp som de vil bygge vindkraftanlegget på, som står veldig høyt og som i et ellers flatt landskap. Og det betyr at det utsyn veldig langt. Disse synes kjempelangt unna. Når jeg på vidda i distriktet mitt, så ser jeg mange mil fremover. Jeg vet for eksempel om et fjell som 100 meter høyt, og det synes lang vei, selv om det flere mil unna. Når det bygges vindmøller på Borgskaisa, toppen, og hvis man der får turbiner som 300 meter høye, så vil de være rage 900 meter over havflata. Og de synes veldig godt. Og når de blinker, når de går rundt og rundt, og så har de lyd. Det jeg har hørt fra vårt nabodistrikt Rákonjárga, reinbeitedistrikt Rákonjárga, som allerede har fått et vindkraftanlegg som heter Rákocsero. De har tatt kontakt med oss og sagt at la ikke tillate bygging av vindkraftanlegg, for bare lyse. De må ha lys på turbinene som skal blinke i mørket for at flyene skal se dem. Fordi de rager jo så høyt opp i været. Bare lyset som blinker forårsaker at reinen unnviker området, unngår området. Og som i vårt distrikt, hvor man også skal ha planlagt å bygge linjer, kraftlinjer. En forsker her i Tromsø, hva var det han het? Nicholas Taylor, Nick Taylor, har vært med og forsket hvilke konsekvenser elkraftlinjer har på rein. Hans forskning viser også at rein unngår kraftlinjer, fordi reinen har et spesielt syn som gjør at de ser kraftlinjene på en annen måte enn vi. Sånn som Anna Skarins forskning forteller om 5 kilometer unnvikelse i skogssamebyer. Hvor blir det da i et område som har mye, mye mer åpent landskap? Der vil disse anleggene synes langt. Og i tillegg deler de områdene opp i flere deler, så blir det veldig vanskelig for oss å utnytte og bruke enkelte beiter. Det ikke sånn at areal er areal og beiteland er beiteland. Noen områder bruker man til visse tider på året. Andre områder brukes til andre tider på året. Et område kan være et område som man bruker til å flytte gjennom. Hvis du mister et av disse områdene, så er det ikke sånn at du kan kompensere dette arealet med et annet areal. Som jeg sa i sted, når vi har jo allerede et elkraftanlegg i vårt distrikt, altså vannkraftanlegg. Og sammen med Davvi altså vindkraftanlegg, vil de dele området. De ødelegger området på den måten. Og dette, og der hvor vannkraftanlegget ligger, hvis det området som rundt det stenges av for i regi av Davvi vindkraftanlegg, så vil det gjøre at vi mister svært gode grønte arealer hvor reinen finner mye føde.
Det är inte ett dumt, ett beteland är inte bara ett beteland. Det är vilket som helst beteland. Som gränsland säger. De säger att det är bara snöfjäll och sten. Det kan inte brukas till något. Men det är sånt att vart enaste areal i ett renbetesdistrikt har sin mission. Ett högfjällsområde som man någon inte tror kan brukas till något. Men det är faktiskt goda. Det finns sten där med stenlav på. Och stenlaven är en väldigt god, viktig resurs för renen på våren. Och detta höjde snöfjäll är också ett sted där renen kan lyfta sig om sommaren om det är varmt och insekter. Det är fort gjort att tro att området är så stort att det gör ingenting om samerna mister ett areal, en del av areal. Men det är väldigt vanskligt att kompensera ett område. Och det kan vara svårt till Maria. Det är inte bara det att turbinerna synes och bråker, men hela byggingen. Och det ödelägger området, det lägger gränser i området, det kommer linjer. Och så kommer det mycket infrastruktur som ödelägger ännu mer. Jag hoppas att det var ett svar på det spörsmålet. Tack. Tack Marleila. Nu ger jag ordet till Sara Katrine. Ja, Gito. Monainen nätte det. Ja, tack. Jag ser att Per Inge Östmån har skrivit. Ja, det har ju då att det här och det är väldigt viktigt att fortälla vilka konsekvenser stora billigstämmet eller och hur stora ödeläggelser det som följer av bygging av vindturbiner som Marleila säger. Den infrastrukturen som är tillknyttad av parken är omtrent lika ille. Jag har hört många här i området som ser dessa lysande från turbinerna. De blinkar in i stuen deras. Bara det är så stor konsekvens för livet deras att du hela tiden blinkar röd lys in i huset ditt när du ska sova. Många har sagt att visst de hade visst vad som skulle komma och vad de hade väntat så ville de ha reagerat på en annan måte tidigare. Det är ju lätt att se senare när det är för sent att göra något med det. Jag vill också svara på det som Marleila också svarade på. Om hur ren kan närma sig turbinerna. Både ren, de undgår turbinerna. De skyr dem. Men starka handrein som är lite mer modigare och tammare, de kan gå lite närmare. Men hundrein och simler, de går inte. Och det är simlerna som bär fram flocken. Och den här parken ligger på vårt vinter- och vårbeteområde. Och på vintern har vi, nu i vinter har vi upplevt iskastning från turbinerna. Det är snack om 50-60 kilos isklumpar som skjuts runt. Och det kan dräpa den som blir truffet, enten det är människor eller dyr. Och det var ett chock att uppleva det första gång. Som jag sa, infrastrukturen fram till turbinerna är lika illa. Det är många mil med bilväg som byggs. Och vi har haft problem med att de han skulle bryta vägen på vintertid. Och vägen är byggd upp i höjden. Det kan vara flera meter gröftekant. Och en bryta väg är ju en väldigt stor ett hinder. Det är nästan som ett gärde som regn inte kommer över.
särskilt på våren när det är kalvingstid. Sist vår var det väldigt förfärligt. Det var böjt ute vägar och när kalvingen började så klart inte kalven att forcera vägen. Och det virkade som om det var milvis med väg inne i vårt beteområde, alla vägar. I alla rättningar. Jag är helt enig i att det är viktigt att klara upp något och visa vilka stora konsekvenser som kommer och vilka stora ödeläggelser som följer. Det är inte bara själva turbinen, det är så mycket mer som följer på. Och vi hoppas att många vill skifta mening när de får lära om det. Tack. Tusen tack, Sara Katrine. Och nästa som nu har bedt om ordet är Kjell. Varsågod. Och nu går vi igenom alla panelisterna och så börjar vi att avrunda dagens uppställme. Varsågod Kjell. Ja, det var en del utmaningar på hur ska vi jobba mot stortingsvalet och upp mot politiker och att jag har av den erfaringen att det går an att snacka med politiker och går an att få folk att ändra mening och att sån vi jobbar väldigt målrettet i Porsanger kommun med att få både tvärpolitisk liste och höger att gå och säga nej till all vindkraft i kommunen och det fattade kommunen ett vedtag och då var det faktiskt stans då kunde vindkraftaktörerna kom in i kommunen så är det med att det är faktiskt möjligt att göra något lokalt men så är det ju sånt som är hört både referatet att Sara Katrine har varit upplyst grön ungdom och som kan säga att det är en sån helt hopplös ungdomsorganisation men likväl så har man tagit sig tid och gjort något arbete mot dem och det tänker jag att det är en sån måte att jobba att man måste ta sig tid och jobba med de olika politiska partierna utföra dem och runt förra landsmöterunde så var ju någon av oss jobbat knallhart mot till exempel Centerpartiet att de skulle ta upp och land på ett annat standpunkt i förhållande till vindkraft att bland annat Verdalen och Frøya Senterpartiet framade förslag på att vi skulle stoppa att Senterpartiet skulle stoppa med vindkraft men de vann inte igenom då men kanske vinner de igenom nu så liksom sån här med att stå på och gör jobben och så Marit Laila är med om hur vi kan nå ut nationellt och internationellt och det är en jätteviktig grej och jag vet ju att Maja Kirke har varit i utlandet på turné i förhåll till Credit Suisse och massa andra aktörer har gjort en kjempejobb och så är det någon av oss som jobbar väldigt starkt mot Brennpunkt och prøver att få upp det här som en sån stor skandal att ja och till slut så vill jag bara säga si att sånn at Naturvernforbundet har sin forandring i naturmangfoldloven sin paragraf 1 og så at den formålsparagrafen der som noen av oss var med å forhandle fram i 2009, den sier at vi skal ta vare på naturgrunnlaget for samisk kultur, og da så med naturmangfoldloven i hand så kan vi si at vi stopp med all vindkraftutbygging i samiske områder, så at vi mener at vi har loven på våre side og at det er helt legalt at Naturvernforbundet jobber og bruker naturmangfoldloven som sitt hovedverktøy, og så får andre folk bruke andre lovverk, og til sammen så tror jeg vi, ja, jeg opplever at vi er på å vinne kampen, at det er flertall i Finnmark nå mot vindkraft, og det er et stort flertall i Trøndelag mot vindkraft, så at folkeopinionen er snudd, og så jeg tror at vi klarer med Runar og Maja Kristine sin hjelp, så klarer vi å få et en stor sak i valgkampen til høsten, og det ser jeg veldig frem til. Takk. Logito Kjell, ja. Takk, Kjell. Og en, jeg forstår, som vil være med på å gjøre dette til en stor sak i valgkampen, det er leder i motvind, Eivind Salen. Hvordan skal vi klare det? Det er jo et spørsmål. Ja, takk. Som jeg vil spørre deg også, Eivind. Ja, på meg mot min, det er tre ting nå som er strategien og fremgjørende. Det er jo da også stoppet ingen konsesjoner, i hvert fall ikke neste stortingsperiode, og egentlig altså stopp nye konsesjoner for alltid, og så er det stopp eksisterende konsesjoner, de skal ikke bli utbygd. Og så er det nummer tre, da valg 21. Og da har vi da at vi prøver litt, prøver å få dette til å bli et naturvalg, at nå er det naturen som skal være
litt sånn at klima har vært, altså klima er jo kjempeviktig, det er to kriser, klimakrisen og naturkrisen, men den klimakrisen den har fått alt for stor plass, og den har jo blitt brukt over i forretningsøyemed, og vi vil heller ha naturen og naturbeskyttelse fram. Vi tror også, dette er, vi må jobbe med politikere, og jobbe med politikere som er vanskelig å nå fram. Sentralt er det veldig vanskelig, men vi må huske at vi har snudd kjempemange kommuner, praktisk talt alle. Det er 134 ordfører som skal runde et ordføreropprop mot vindkraft. I nasjonal ramme, altså høring til nasjonal ramme, det var allerede i 2019, så var vel samtlige kommuner negative da, unntatt en del kommuner foruroligende nok da, i Finnmark, Øst-Finnmark. Som jobber da lurt, altså da, så jobber lokalt, og så får de da til å gå inn sentralt. Det er mye lettere, for å ha skikkelig god lobby da, så trenger du, det er mye lettere å snakke med folk, så du har litt tillit til det, eller har litt sånn kontakter med dem. Så da er det jo da at du kan gå inn til partiene selv gjennom lokalt, eller gjennom finne sånn vindkraftmotstander rundt omkring, så kan du gå inn og bruke kanalene i sitt eget parti. Og så har vi også lyst til at det er vindkraft, bare det å nevne, bare det å tenke på vindkraft skal være en sånn no-go-zone, altså at assosiasjonen skal være sånn at dette det ødelegger samisk kultur, samisk tradisjoner. Det menneske, sånn, Sara, Katrine, Maja, Kristine, altså folk som har redusert livskvaliteten på grunn av denne vindkraftutbyggingen. Og giftstoffene sånn, sprer, naturen liksom, gjør alt, alle disse assosiasjonene her. Men en gang du nevner vindkraft, så skal alt dette her velte frem. Da, sånn at en politiker som vil bli valgt og vil ha frivillige til å jobbe for seg selv rundt omkring i distriktene, skal føle på denne her, at dette emnet her, det rører du bare ikke. Sånn er det med å tenke å jobbe. Takk. Logito, Eivind. Tusen takk, Eivind. Da har vi en panelist igjen, og Maja Kristine. Du får slutte ordet, Maja. Ja, å få slutte ordet på denne soppstallen med, det er jo... Ja, man sitter igjen med mye, mye tanker, og det er jo absolutt en ting som vi ikke lett våre stille fremover for å si sånn, her er så stor en sak som vi må fortsette å ha i søkelyset fremover. Jeg og Runar Myrnes Balto har jo tidligere gått ut med et leserinnlegg og spurt om hva partiene mener til det her, både til stortingsvalg og til sametingsvalg. Så vi skal holde trykket opp. Dette må vi få svar på. Men fra NSR sin side, da, jeg må bare se det igjen, jeg er så glad for å være på lag med noen som er så tydelig i dette spørsmålet, og det skal vi fortsette med. Så, ja, jeg tror du får fortsette, Runar. Det ble mye her, og det var bra innlegg og gode spørsmål, og en viktig debatt. Gato. Ollo, Logito. Tusen takk, Maja. Og nå skal vi begynne å avrunde debatten i Soppsestallet med om vindkraftsaken. Jeg ønsker å takke alle våre innledere og panelister. Og jeg tror at vi har klart å synliggjøre hvordan dette virkelig er en stor katastrofe for det samiske samfunnet, men ikke bare det samiske samfunnet, men også ellers i samfunnet. Og jeg er glad for at vi har klart å løfte debatten enda litt lenger og snakke om hvordan vi kan samarbeide. Og på vegne av NSR kan jeg si at vi har virkelig tro på de alliansene vi har. At det er mange som har tatt det opp. Og jeg tror at det vil være spesielt viktig at vi opprettholder allianser i saken, og fra
vi kan vi ville ta kontakt med våre samarbeidspartnere og kanskje diskutere om det mulig å for eksempel komme med en felles uttalelse I forbindelse med valgkampen. Og I saken med det da motvind og naturvernforbundet. Spesielt. Men før jeg avslutter så ønsker jeg å takke alle innledere. Maja Kristine, Sara Katrine, Marleila, Ulf, Eivind og Kjell. Og jeg vil takke Beska Nille som har vært tekniker I Soptestallet med. Og jeg vil fortelle nå at dette var bare det første Soptestallet med. Soptestallet med, som betyr diskusjon på sørsamisk. Det en webinarserie som kommer til å fortsette hver onsdag nå fremover. Og neste uke barnehageplasser tema. Og da inviterer vi til Soptestallet med, der vi skal diskutere barnehageplasser, hvorfor de viktige, og hvordan vi kan sikre flere barnehageplasser. Med de ordene ønsker jeg å takke også alle tilhørere og alle som deltok I debatten. Og da det gjenstår det bare å ønske alle sammen en god kveld. Sendingen kan man også se på YouTube I ettertid. Den vil ikke forsvinne. Takk til dere alle.